Der sitter Knut. Nå har vi flyttet plass. Uten i fjøra at med naustet sitt og venter på innflygning. Og her sitter jeg. Midt i krattet, med skjul i brysthøyde. Likevel slik at jeg ser utover sjøen, og kan beregne hvor fuglen kommer. Jeg har muligheten til å stikke meg vekk og flytte meg sidelengs hvis det skulle være nødvendig. Bak oss nå, så har vi en fin innmark der gjessene har gått de siste dagene og beita. Knut sitter der og krøker seg i fjøra. Gjessene tenkte å svømme like forbi. Lenger ut på denne skjær også. Da må jeg gå en tur og lete etter gåsa som ramlet. Nå er første gåsa telt inn. Resten av flokken ligger nå langt ut på sjøen og lurer på hva de skal gjøre.